Ja, hei. Her er det fra Imans studio igjen med Kaspar. Vi i denne frekvensen hadde jeg tenkt å ta opp om våres forening. Og det dreier seg om venner av Norge vårt. Her ser dere plakater som vi gir ut og henger opp så fort som vi har anledning til det. Vi har også brosjyrer som er trykt opp i en hendig fin folder, lett lest, med mange sider. Her er 6 sider på denne folderen. Og med hjertet for landet, evig og tro til Dovre faller, venner av Norge vårt, man kjemper for det man har kjært. Og det er jo så sant som det sies. Denne kan dere få ved å ta kontakt med oss på nettet, gjerne via Facebook, hvor du også finner venner av vårt. Vi gir jo ut også jakkemerke, som du ser her. Eller jakkemerke, det er egentlig klesmerke, det er brodert. Det kan limes på, det kan syes på. Vi har også her pins, som man sikkert ser på skjermen nå. Den er også veldig godt ansett, og vel, det hjelper oss til å skaffe mer materiell, som det vi har vist, i form av brosjyrer. Og her kommer også nå flere hardslående plakater, som vi kommer til å henge ut omkring i landet. Også i, gjerne i begge formater av A4 og det største formatet. Vi har også en kaffekopp med vårt emblem på. Den bruker jeg til daglig. Og det er jo herlig med en kaffe om morgenen, spesielt på en dag som i dag da, som er 1. mai, og det er jo bare herlig å leve her på Vestlandet og ha det strålende været. Vi har også et sverd her, ser du. Dette er ikke et ekte sverd, men det kan da se sånn ut. Vi svinger sverdet for landsmenn. Dette har jeg fått fra en gave fra en chilener. Det er faktisk en tann fra en haisort. Nei, en valsort, mener jeg å si. Og veldig spesiell. Så den skal jeg nok enten selge eller lodde ut. Vel, vi i Venner av Norge vårt jobber jo for å sikre vår fremtid best mulig. Og for å hedre våre landsmenn som har kavet og slitt. Og jeg har jo et eksempel med en eldre dame nå på en 86 år. Hadde ikke det vært nære pårørende, så hadde hun vært død i dag. Det hendte seg sånn nemlig at hun hamna på sykehus, og der ga jo dem veldig mye morfin for å døve smerter. Dette gikk over til å gå utover nyrene. Hun fikk hjerteflimmer, og legene hadde faktisk tatt gitt opp. Men datteren og familien for øvrig sto på og forlangte vekttak av denne gifta, denne morfinen. Og det viste seg det at etter 3-4 dager på sykehuset, så var nyrefunksjonen gjennomtatt. Hjerteflimmeret forsvant. Hun kom seg på bena igjen og kom seg hjem. Og i ettertid så har det vist seg det at nære slektninger, pårørende eller andre som bryr seg, kan hjelpe til at vedkommende som trenger det, får den støtten de har krav på med kommunen. Sånne ting er viktig å få med seg. Og det er en ting som brenner hardt for oss vanlige folk, at når du blir eldre og ikke klarer
klarer å stelle deg selv, at du får den hjelpen du har krav på, har rettmessig krav på. Du har ikke snakk om at du kommer her med hijab og dill og dall og kommer fra en annen kultur som overhodet ikke har noe her å gjøre til å få sånn oppgave. Det er helt uhørt. Så det må det bare bli slutt på. Nei, vi er nødt til å sette foten ned, og politikerne våre, det er så skammelig, er vemmes. Fordi jeg har nå i en årrekke skreket ut til politikerne, ikke bare dem på Stortinget, men dem i fylkestinget og i kommunestyret. Men er det noen som vil høre det da? Nå nei. Det er enten dumhet eller naivitet, eller så er det en ønske om å ødelegge ditt samfunnet som ligger bak. Det er mine sanne ord, jeg mener det. Det er faktisk så gale at jeg tror faktisk det, i mange høve, i alle fall med dette Arbeiderpartiet som har vært, at de ønsker å bryte ned og ødelegge dette landet. Vi kan gå tilbake igjen og se på Langeland sin bok om krigsutbruddet. Hva er det han beskriver der da? Jo, Arbeiderpartiet under krigsutbruddet, det var jo brødrene deres i Tyskland, sosialister. Så mange i Arbeiderpartiet synes jo det var, de skulle helst ha gått sammen med Tyskland mot de allierte. Og tyskerne marsjerte i gatene før i hele tatt var gitt beskjed om her tilstand. Og nei, vet du, det, og du ser lengre fremover i tida. Se på Brundtland, så solgte landet til EU uten å ha folk bak seg. Ja, det er så mye rar som har skjedd. Og Støre da, så promenerte med Hillary opp gjennom Karl Johan, og samtidig ga hun 800 millioner. Hva har du fått igjen for de pengene, Ola Støre? Har du fått din kollega Stoltenbergen inn som NATO-sjef? Var det det som var hensikten med den betalingen? Eller er det bare vekkastet penger? Det er nok helst det siste. Men nei, vet du hva, nå må folk virkelig begynne å våkne. Og en vakker dag, så skal du, som ikke bryr deg om noen ting, få merke at her skjer noe. Det er mine ord. At det kommer til å skje noe, jeg har sagt det før, at fortsetter den utviklingen i Europa, så blir det borgerkrig både her og der. Du ser tendenser i Paris og i Frankrike og i England. Det er skikkelig ille. Du må ikke sitte der og tro at det ikke kommer til å skje deg. Nei, på en dag som denne, så hedrer det folk som har slitt og kavet og jobbet i dette landet her. Det er skam den utviklingen vi har i dag. Ok. Jeg smiler tross alt, selv om jeg ikke hører sånn ut, men det er ille.